Her kommer i dag en ny vagabondlåt, eller ny og ny, i hvert fall ny på midi-spot, ny på mitt keyboard. Fred! Fred av lønn! Den kommer her. Den er skrevet av Per-Erik Jensen. Den var også gjort av Picasso, men den første personen var alltid bedre enn alle andres. Så her kommer original kompe fra Vagabond. God fornøyelse!
så gjerne legg til en like. Jeg ble kjempeglad i går når jeg så at de endelig lå på Mediespot. Jeg har ventet på å gjøre dem på nytt ganske lenge nå, og her var den. Altså, teksten og melodien er skrevet av Per Erik fra Picasso. Og låta ble lagt ut på Mediespot i år 2017. Vagabond! Vi savner alle Vagabond. Vi skulle ønske mine barn her. Men vi som elsket Vagabond, vi tar vare på musikken. Hører på den, koser oss med den. Og det var en... jeg synes det er fantastisk at den ble lagt ut på Mediespot, akkurat sånn som den ble spilt inn med Vagabond. Så stor ære til Danmark og Mediespot.com. Så da legger jeg ut den nå, så ses vi igjen. Ja.